Yes, yes! I dag er det 3. desember vårt allerede, og i går var det den andre, og det var luke 2 i Nordvestnytt sin julekalender. Det var et spørsmål som ble stilt i går, og det var rett og slett hva Smøla spillet opprykkskamp mot. Og det var mange som var tippet, og det var noen som var tippet feil også. Men det riktige svaret, det var Måndalen. Og på Freibanen de vann 1-0, og Smøla sikret opprykk til 5. divisjon. 37 har tippet Måndalen, og 37 har da tippet rett. Vi skal trekke, og vi finner frem trekkeappen vår. Den har vi her. Det er innstilt fra 1 til 37, og så trekker vi. Og da ble det nummer 12 så han i dag. Nummer 12. Vi har selvfølgelig premia. Det er næringslivet i kommunen vår som har vært så gavmild i disse adventstider at de har sørget for premien vår. Premien i dag da, det er det byggtorget Smølabygg som står for. Og de har et gavekort dem i potten på 500 kroner. 500 kroner vinn fra byggtorget. Det blir bra. Og vi skriver i listingen vår at dagens vinner, det var nummer 12, Torstein Rønning. Torstein Rønning, du har vunnet 500 kroner fra Smølabygg. Gratulerer. I dag er det luke 3 da i kalenderen vår. Nye muligheter, nye fine premier vinner i dag. Vi har et spørsmål fra Øre, og de som leser Nordvestnytt, de har en god sjanse for å klare dagens oppgave, som er spørsmål om hvem er det som kommer og skal ha konsert i Aurkirka på tirsdag. Hvem kommer og har konsert i Aurkirka på tirsdag? Dagens konkurranse altså, klikk dere inn på nvnytt.no. Lykke til!